Hallo alle sammen, det er Matboksen her, og velkommen tilbake til mer Overwatch. Da spiller vi. Vi fant et spill med en gang, det er veldig kjekt. Nepal. Ja, jeg har spilt den, jeg tror jeg bare spilt den en gang før. Jeg har ikke spilt den så masse, for jeg kan ikke huske det på den. Jeg husker bare de fjellene bak der, så tror jeg spilt den en gang. Denne gangen skal jeg spille som Junkrat, for jeg prøvde han litt, og jeg var ikke så halvgæren med han heller. Så lenge det ikke er noen som bruker bullet, så klarer jeg det som regel. For jeg er ikke noe flink til å sikte med sånne pistoler og sånn. Men med sånne bombeting og sånn, så går det greit. Så vi får se hvordan det går. Om jeg har et bra lag eller ikke. Det har jo mye å si det også. Ok. 2-1. Da skal vi ta over den basen, folkens. Vi skal vinne. Og gjøre vårt beste. Med laget mitt. Jeg håper det er et bra lag. Jeg må gjøre det bra selv, da. Jeg kan jo ikke skylle på laget mitt hvis jeg gjør det dårlig selv. Og det er en ban her, ja. Ok. Jeg har ikke spilt den så veldig mye, så jeg husker den ikke helt. Oi, shit! Kom igjen! Bli eksplodert da, vær snill! Å, nei, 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 ikke meg! What? Å, de overrumplet meg, det kom fra alle sider. Hva er det jeg ble tatt av der, egentlig? Å, det var en inn i rommet der. Det ikke typisk? Ok. Men jeg må skjerpe meg litt. Jeg må sjekke rommene før jeg charger inn. Men jeg måtte liksom komme vekk, for det var folk ute der også som tok meg. Vent da, jeg må skru den opp litt mer, den var litt sånn lav den. Det er sensibiliteten. Eller hva heter det? Sensitiviteten heter det kanskje. Nå er den litt bedre. Ok, er den her? Det er jo ingen her. Oi, det er den der! Shit, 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 shit! Jeg fikk tratt den vekk da. Men jeg døde selv. Det var ikke så lett for meg å ta den når den var inne i det der hjørnet der. Jeg visste jo ikke at den var der engang. Men jeg fikk den vekk, så kanskje det kan hjelpe laget mitt litt da. Jeg håper og ber at det skjer. Og det ser nesten ut, men den har noen problemer, ser jeg. For den går ikke oppover. Det er ikke bra. Ok, hvem er der borte? Ok, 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 ok. Det går bra, tror jeg. Ok, vi er inne her. Så bra. Nå skal vi ta den. Ja, vi har tatt over! Det er bra. Det er veldig bra. Ok, oi, shit. Det er en sniper der borte. Det er ikke bra for meg. Eller er det ikke bra for noen, egentlig? Oi, shit. What? Ok, nei, nei, nei. Åh, Widowmaker. Jeg hater Widowmaker. Wow, shit! Hvor kom Winston fra? Kødder du meg? Winston, kom deg vekk, liksom. Ok, han døde. Det var farlig. Men vi har i hvert fall tatt fortet nå. Hvis vi bare klarer å holde det. Oi, shit! Hvor er han skyter meg fra? Åh, det er Widowmaker. Så klart. Ok, synes jeg så en der, ja. Nei, jeg døde. Ok, men jeg har et hjul nå som jeg skal bruke, og så vet jeg at han står i hjørnet der. Så hvis jeg bare kjører den inn og eksploderer, så burde det drepe Bastion. Men bare komme meg nærme nok først. Å, yes da, de fikk ikke tatt over. Ok, hvis jeg steller meg her da, jeg tror det holder. Vi prøver. Bare ingen tar meg mens jeg står der. Åh, går det langt nok? Jeg kommer, jeg kommer, jeg kommer. Yes, jeg tok han ene! Nei! Ok, han døde, han ene. Men det så ut som Winston overlevde. Og nå har de tatt basen, det er ikke bra. Ikke bra i det hele tatt. Oi, shit! Jeg skjøt han vekk. Ok, jeg fikk en healing orb fra noen. Tusen takk til laget mitt. Det trengte jeg. Og det er en person der. Jeg så det for en healing-greia hans. Det er litt sånn... Ok, vi har den, tror jeg. Ja, vi har den. Ok, det er bra. Bra. Å nei, det er ikke bra. Shit, dette er ikke bra. Jeg må bare skyte alt jeg kan inn der. Prøve å få dem. Det ser... Å, shit, shit! Var den der også? Jeg så jo ikke den. Den er en ganske close match. Men jeg har fryktelig lyst til å vinne. Men... det ser litt dårlig ut nå, altså. Nå er den på 75%. Det er ikke bra. Vi er på 72. Men den går veldig fort oppover. Faretruende er 100. Vi må klare å få tilbake den området på en eller annen måte. Ok, bare med å kaste en... Er det ingen der inne? What? Det er ingen der inne! Ok, oi, det er en turret der borte. Den må jeg få eksplodert på en eller annen måte. Der tok jeg vekk den. Oi, shit! Det er Winston! Åh, Bastion! Oi, shit, shit, shit! Ok, vi fikk i hvert fall tatt basen. Åh, kom igjen! Er det en slem? Den er slem, er den ikke det? Den er snill. Ok, bra.
Åh, det var skummelt. Ok, det var ikke bra. Eller jeg venter litt med å sende ut den. Oi, shit, jeg er på 99%. De kan ikke få basen igjen nå, liksom. Wow! Åh, vi tok Winston, heldigvis. Det er bra. Oi, oi, oi. Nei! Kødder du med meg? Åh, yes! Vi klarte det! Yes! Vi klarte det, folkens. Åh, så bra. Det var en close match. 99% av det andre laget, liksom. Det er gøy når det blir sånn, da. Og at du vinner. Ok, da er det andre match. Er det sommer nå? Nei, det er ikke det. Det var bare at det var litt sånn gult. Sikkert vinduet som er gult, tenker jeg. 3 sekunder igjen, så kan vi løpe ut. Og ta området vårt! Som de flinke folkene vi er. Ok, jeg går opp her, jeg. Fordi de andre gikk den andre veien. Så da går jeg rundt her. Vi må uansett vente noen sekunder til området åpnes. Så jeg gir ikke å gå inn der enda. Ok. Bare passe på rundt her. Og jeg ser dem er der på andre siden. Ok. Kaster vi en sånn der. Så skal vi ta området her. Men det er ikke trygt. Jeg må sende noen sånne... Hopp! Spreng! Ok, han føk jo skikkelig langt. Han føk der. Jeg drepte den. Åh, det var skikkelig bra. Det var skikkelig bra. Åh, vi tar det. Vi tar det. Vi tar det. Nei, ikke prøv det. Winston! Winston, ikke prøv det. Kom deg vekk. Winston, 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 Winston. Winston, Winston. Åh, jeg fikk den vekk. Åh, det var deilig. Det var deilig å få den vekk derfra, seriøst. Det kunne ha gått dårlig. Åh, det gikk bra. Nå ble jeg glad. Når vi fikk til det. Ok, vi har området. Bare pass på at ingen får tatt det. Jeg ser de kommer der. Ha! Ta den! Jeg trodde den skulle bli kastet litt lenger enn det den ble. Shit, det er noen som dreper meg! Åh, det var en bastion som sto bak der. Jeg så jo ikke den. Han sto ganske godt gjemt, så jeg visste jo ikke at den var der. Det var ganske triste saker, egentlig. Om jeg kan si det selv. Åh nei, nå tar de over området. Ikke bra. Jeg må forte meg tilbake igjen der. Hei, Winston. Hva skjer? Jeg synes at du kan få sånn der... Oi, shit! Hopp! Ok. Åh, nei! Kødder du? Så kom det sånn dritthjul. Men det har jeg også. Så jeg må bare komme meg litt nærmere, så skal jeg bruke det. Det der hjulet er... Det tar kjempemange, liksom. Men jeg har et hjul også. Jeg skal bare komme meg litt nærmere, så skal jeg sende det inn. Hvis jeg står her ute, så burde det gå greit. Utan en sånn tilfelle noen kommer... Og ta meg. Så sender vi et hjul der. Ok. Fire in the hole! Oi, jeg tok den, ja. Åh, han døde ikke! Jo, jeg tok ut mekken hans. Ok, bra. Jeg tok ikke... Åh, shit! Her er det ikke trygt, da. Tydeligvis. Ok, vi tok opp området igjen. Bra, bra, bra. Nå må vi bare holde det der. Vi ser... Oi, shit! Ev! Kom deg vekk fra meg, liksom. Putter det sånn der selv, jeg. Det er ikke lett å se hele tiden. Jeg tar den håpen her. Det trenger jeg. Her inne så det ut som en kamp. Oi, dem er der borte. Oi, jeg tok en! Yes! Yes da. Nei! Jeg hører... Åh, jeg hørte det komme. Jeg hørte det, men jeg rakk ikke å gå vekk. Ja, ja. Vi leder fortsatt, og vi har fortsatt området, så... Alt er helt bra, foreløpig. Det er veldig bra. Å nei, jeg ser det røde. Åh, shit, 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 shit. Vet du hva, vi kan ikke la noe få det. Jeg må gå ned her. Åh, den tok det. Winston, ikke prøv det en gang. Åh, shit, shit. Ok, jeg tok Winston. Nei, hva er det jeg ble tatt av? Åh, hva? Åh, what? Hvor kom det fra? Åh, rett rundt hjørnet. Jeg så ikke den gangen. Jeg visste ikke at det var noen der, jeg. Men nå må vi kjappe oss, for liksom... Det begynner å nærme seg 100 på denne laget. Og det er ikke bra. Så vi må klare å ta over det nå. Jeg hørte et tilhjul. Hvor er den? Åh, jeg så det! Jeg så det, jeg så det. Det var noen av lagmemberne mine som døde. Hopp! Ok, hvor er den? Hvor er personen, liksom? Jeg snikker meg ut her, jeg. Ok, jeg tok noen, faktisk! Jeg bare skjøt i blinde. Ok, åh, nei!
Kødder du med meg? Jeg ble drept. Vær så snill, laget mitt, ta over det området. Åh, det er ikke bra. Nei, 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 nei. Æsj. Det gikk dårlig. Men blir det en tredje kamp da, eller? Siden, ja det blir det, ok. Siden vi har vant igjen der. Ok, folkens. Nå må vi klare det, folkens. Pep talk. Gjør det bra, Winston. Gjør det bra, Tracer. Gjør det bra, hva enn du heter, jeg husker ikke helt. Du heter noe merkelig, mener jeg. Men jo, vi må bare holde dem unna, og så må vi ta basen. Og nå er de der oppe. Jeg kaster disse inn her. Oi. Da er det en sånn junkrat på andre siden her et sted. Hopp! Ok, bomma. Å, er det her attack point der? Er det der, ja? Nei, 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 nei. Åh, er det mulig? Triste saker. Jeg bomma på henne hele tiden, vet du. Jeg skulle kaste litt forover, jeg tenkte ikke helt på det. Å nei, ja. Det røde laget er generelt bedre, men vi kan fortsatt klare det. Vi bare... Ok, jeg tok en lang, jeg tok en trap. Shit! Å nei, Winston! Winston! Hva tok jeg, Winston? Shit! Nei, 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 nei! Ta den turreten! Å, jeg tok den vekk. Ho, det er ikke noe dårlig. Jeg er overrasket over at jeg overlevde der. Nå har jeg vel takket være healeren, tenker jeg. Hopp! Hoia! Boing! Hahaha! Så du det, eller? Tok han, tror jeg. Det var digg. Bare kastet den rett på han. Det var skikkelig digg. Jeg elsker de mine. Junkrat er egentlig veldig morsomt! Winston kom deg vekk! Hvor ble det da? Ok, jeg legger ut en sånn der. Åh, det er den her også, en sånn mekk her. Shit! Folkens, hvor er den? Jeg trenger hjelp! Jeg klarer ikke dette her helt alene. Ok, jeg må ta den der kjæringa der. Åh! Kødder du? Det gikk jo så bra. Æsj, jeg tok den over igjen. Ok, men jeg har den her, så jeg må få brukt den. Jeg står her. Vroom! Nei! Var det noen som skjøyte den? Åh, det suger da. De stod sikkert der og skjøyte eller noe. Jeg er ikke sikker, jeg. Ok, vet du hva? Mech, kan jeg vekk. Vi må bare charge inn, liksom. Det er den eneste måten vi kan klare det på. Åh, tusen takk, healer! Åh, shit! What?! Elyrok! Jeg ser aldri når de kommer her, for de kommer bakfra, så bare plutselig dør jeg, og så vet jeg aldri hva det er som dreper meg. Jeg liker ikke det, altså. Ok, vi kan ta det over igjen, så bra. Ok, da har vi tatt over området igjen. Oi, det blir tatt over så tidlig allerede, det er ikke bra. Kom igjen, eksploder, ta den. Hopp, boing! Nei, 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 nei. Ikke bra, oi. Åh, den er alt for overpowered, seriøst. Oi, jeg tok mange ting! Jeg må bare drepe den tingen der. Den var irriterende. Oi, shit, shit, shit. Winston, jeg hører en sånn bombebil! Eller sånn der ting. Nei, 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 nei. Dette går ikke bra. Nei, vi tappte, æsj. Ja, jeg gjorde mitt beste i hvert fall. Gjør det mitt beste, men det var ikke bra nok. Ja, han tok meg mange ganger, han. Se der, liksom. Åh, jeg er faktisk der. Damage done. Men, jeg er nesten... Ta oss igjen til healeren min, for han redda meg en del ganger. Oi, jeg drepte 17 stykker, seriøst? Jeg følte ikke at det var så mange. Men det var fint.
Ok, folkens, tusen takk for at du så på denne videoen av Overwatch. Hvis du likte videoen, gi meg en liker, kommenter den for. Del med deres venner og åpner kanalen min, så ser jeg dere i neste video. Ha det bra!